Ja, velkommen til Kaffebloggen direkte. Den skal nå etter sigende være i gang. Skal vi se om det stemmer. Om det stemmer. Ja, det høres sånn ut. Om det stemmer. Jeg hører i hvert fall meg selv der. Om det stemmer. Jeg hører i hvert fall meg selv der. Ja, det må vi få. Kanskje høre på. Kanskje gjøre det sånn. Ja, da har det blitt torsdagskveld, og har så du sett på Dagsrevyen og lurer på hvordan det går med disse regjeringsforhandlingene. Jeg synes jo at det er galskap hvis et parti på en sånn liten promille, hei Sindre, 3%, er det det de har i oppslutning, skal ta og krangler seg inn i en regjering nå. Det er 3%-partiet. Det er voldsomt så mye styr det er med det lille partiet. Alle de små partiene er... Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er noe rusk det hele. Jeg kjører på alkoholfritt i dag. Coca-Cola Zero. Har... Nemlig tenkt oss å kjøre en plass og spise. Det har vi tenkt å gjøre sånn, ja, det trenger ikke akkurat være 8:30, men ikke så mye senere enn det heller. Og når det gjelder det å drikke i Spania, så er det jo så mange som tror at det er ok. Og det er det alldeles ikke. Nå har ikke Spania like låg promillegrense som i Norge. Den er på 0,5 her. Så du kan jo drikke deg en kjørepilser. Det kan du jo ikke gjøre i Norge. Men nå er det sånn at det er jo Guardia Civil som i all hovedsak har ansvaret for dette her med promillekontroller og sånt. Det er jo Guardia Civil Trafikk. Og de har ingen myndighet inne i byer. Så det gjør jo at det er veldig mye promillekjøring i Spania inni byene, må jo si det. Men der er jo hastigheten låge da, så det er ikke så mye ulykker med det. Selvfølgelig kan lokalpolitiet arrangere promillekontroller, men det gjør de jo aldri. Denne skjorte jeg har på meg i dag, den ser jo ut akkurat som lokalpolitiet sin uniformskjorte. Det var jo ganske merkelig. Lokalpolitiet sin uniformskjorte ser akkurat like ut. Ja, ja. Hva var det vi snakket om tidligere i dag? Jeg har fått et par meldinger her som jeg ikke har fått sett på. Blant annet vet jeg fra den tekniske sjefen på kinoen. Han sier det at ja, Geir Grønnevik sier at det ikke er noe problem å endre språk på operativsystem på Windows 10 lenger. Ok. Ja, de maskinerne, de to gamle, de har ikke Windows 10. Den ene har Windows XP, den andre den... hadde vel også det, men den verker ikke i det hele tatt. Den med Windows XP verker egentlig bare til en eneste ting, og det er til lydopptak. Og det bruker jeg den til sånn av og til, men det må jeg si sånn av og til. Det er sikkert et år siden siste jeg hadde den på. Men den funker i hvert fall til det. Skal vi se, Sindre han sier han kjøpte PC brukt på Refub.no. Den nettbutikken her i Danmark ordner toll og frakt. IT-markedet er en norsk nettbutikk med lite brukt elektronikk, men jeg venter på Samsung. Mange har etterspurt det. De har iPhone, greit, men gjenbruk sparer masse penger når jeg trenger skikkelig maskin. Ja, men det er bra å gjenkjøpe noe. Jeg skulle hatt meg en brukte iPhone, jeg også. Trenger ikke være sånn helt siste skrike. Det må være minst en iPhone SE eller en iPhone 7. iPhone 5 er for gammel. Det jeg skal bruke den til er rett og slett å streame med.
Den jeg bruker nå, den går varme av og til den og slår seg av. For den er, det er et eller annet feil med den, så jeg skulle hatt en ny til det. Men det er ikke akkurat noe høyt prioritert, men kanskje jeg skulle sett på en av de nettbutikkene der, Sindre. Det kan jo være det. Skal vi se om jeg kommer tilbake igjen til kommentarer her, hvis det er noen som kommenterer i det hele tatt. Det er vel bare Sindre som er her foreløpig, da ser det ut til. Ja, det er ikke noe spesielt du er interessert i på den andre kanalen heller, bortsett fra kvart på ti. Da kommer del 5 av Piratradio-historien på den kanalen som heter ETV-blogg. Men det er vel det eneste du er interessert i. Det kommer også et reisebrev fra Spania klokka 22 for de som måtte like det. Ja, det var Ove også. Hei, Ove. Kjekt å se noen folk innom her. I går var det riktig så livlig, men i dag så er det ikke så livlig. Det er ikke det, det startet noe ganske tregt i går også, altså det var bare etter hvert det tok av. Jeg kan jo gjerne fortelle en historie til fra kinoen først, mens vi venter på at det skal komme litt flere seere. Du vet, jeg sier jo at du skal ikke kjøre bil i fyller, det synes jeg. Jo, du skal heller ikke kjøre film i fyller, men det har jeg gjort en gang. Det har jeg gjort en gang, ja. Det var på en frilørdag. Jeg satt oppe og drakk på matinik, og egentlig drukket ganske mye. Men så var det en dritas kinomaskinist, så akkurat så vidt hadde klart å avslutte ny forestilling, men han hadde sovnet der og klarte ikke engang tenne salslys og trikke for teppet når nyen var slutt. Så de hadde jo litt krise, hva skulle de gjøre? Ingen som kunne kjøre nattkinoen. Så det er en som sier at jeg har sett Are le oppe på matinik, så jeg springer opp og hører om han kan komme og kjøre. Jeg sier sånn, det er jo for så vidt ingenting i veien for at jeg skal klare å kjøre den filmen da, men jeg har drukket litt, så det er litt sånn, ja, men det er det ingen som får vite, ingen som får vite det. Kom og så kjør filmen. Ja, men jeg skal ha, 133% for 4 timers fremmøte for å kjøre den nattkinoen. Ja, klart du skal få det, klart du skal få det. Så jeg gikk ned i filmteater og kjørte nattkino. Kom litt sent, som hoppte rett over reklamen. Fordi at klokka var vel allerede blitt nesten kvart til 11 når jeg kom ned og skulle starte nattkinoen. Fant akt 1 og satt inn den. Det var en film som heter Future World, en film på 5 akter. Kjørte akt 1, det gikk bra. Kjørte over til akt 2, det gikk bra. Og akt 3 like så. Så begynte det i slutten på akt 3 å bli ganske spennende. I den der egentlig drittfilmen som heter Future World. Men det ble noe ganske spennende. Og så kjører jeg over til akt 4. Altså, de står jo klart leiner opp. Det er han maskinisten som har vært på jobb tidligere som har gjort klar dette her, så det skal stå helt klart for meg og stå klart merket med nattkino klokka 23 og hva for en akt det er og sånt. Så nå kjører jeg over til akt 4, tror jeg. Og så hører du, det er sommer, det er sol og det er søndag. Så står det farde 4 i godt humør på lærrettet. Vel, jeg trykker jo bare på stopp-knappen og tenner litt halvlys i salen, og folk begynner å le ned i salen. Og det gjør for så vidt jeg også, men jeg må jo begynne å lete etter fjerde akten. Se om jeg kan stå der som barnafilmen sin fjerde akt var, men nei, han hadde gått helt amok i fylle, han der med maskinisten, det var. For øvrig siste dag han fikk være på jobb, han fikk jo sparken etter den hendelsen selvfølgelig. Han var en vikar da, så var ingen av de faste som gjorde sånt. De fleste vikarene også var gode og edruelige mennesker, men det var, skal man si, det var et par unntak.
Ja, men jeg tror det tok meg 10 minutter å finne hvor i verden han hadde lagt den akten. For han hadde ikke spolt han på, han lå i esken. Så måtte jeg spole han på, og det tok jo også noen minutter. Men så kom jeg jo i gang med akt 4, da, og løpet av den så fant jeg akt 5 og fikk avsluttet det hele. Og... Nei, det er den eneste gangen jeg har kjørt film i fullo på kino. Hei, Knut! Ja, kjekt å se deg også. Jeg har fortalt litt om gammel kino-historie mens vi har ventet på at det skulle komme noen innom her. Men nå er vi tre stykker her. Sindre og Ove og Knut. I går var det jo riktig folksomst. I dag så har jeg da som sagt hevet meg på Cola Zeroen for det at vi skal kjøre cirka om 25 minutter. Det må ikke være om 25 minutter hvis det plutselig skulle være en veldig diskusjon her, plutselig. Men det er det vist ikke. Ja, Knut gikk begynnelig... Hva kan jeg si? Det var det jeg ikke klarer å lese det. Jeg gikk glipp av begynnelsen, bare inn og laster opp morgendagen i innslag. Ja. Ja, men det er bra, Knut. Likte jo godt det der du hadde i dag, da. Du fikk jo titlen på bloggen i dag basert på det. Ja, for det at snøvær er jo godt for felgrepresjoner, for litt ekstra inntekter og det her. Så, men det er ikke godt for disse egne felgene, da, så. Det er jo ikke godt for alle. Det er derfor jeg skrev for noen, og ikke for noe, i titlen på dagens kaffeblogg. Så det ikke ble så veldig bra, da, men det er jo så. Innslaget til Knut var bra, og innslaget til Sigurd er jo rett og slett fristende, rett og slett, altså, ikke noe annet å si om det. Og, ja, setter jo også pris på de daglige V-rapportene til Ove. Men det er lov å lage litt videoer også, Ove. Du har jo gjort det før, du er ganske flinke til det. Så... kan du ikke redigere dem på telefonen? Har du ikke program til det? Eller er det for... Jeg vet, du har ikke akkurat iPhone da, så det... Jeg vet ikke. Det hadde vært kjekt å se noe annet av og til enn bare være. Men det er kjekt å få se være, det må jeg bare si. I dag var det masse stress med det. Jeg hadde jo enorme problemer med å motta det, men jeg fikk det jo til det slutter. Jeg fikk det jo med. For så skjedde hva som skjedde. Jeg vet ikke om det overforstod det. Men til slutt så kom det jo en 4-5 ganger. Men, nei, men det har vært et eller annet problem på Messenger, for plutselig så kom det, som sagt, en 4-5 ganger. Men det kom i hvert fall med i dagens kaffeblogg, og det er jo det viktigste. Nei, denne her regjeringsgreia de holder på å snakke om nå, jeg vet ikke jeg om jeg... Jeg synes det er helt rettferdig at Kristelig Folkeparti skal ta og krangle seg inn i en regjering. Et parti med en oppslutning på 4%. Det... Nei. Men så har jeg sett på Jensen-saken. Og så har jeg sett på det på Dagbladet TV. Og Dagbladet TV, de har jo sånn chattefelt der de også... På PC da, på mobiler er det jo der nede. Og der er det jo ganske mye rart som blir skrevet i chattefeltet. Men der er jo da, jeg er bare veldig enige i det som har blitt skrevet. Ja, Knut sier at telefonen ringer. Nei, det er jo vel tilbake senere. Da. Jeg er bare veldig enige i det som har blitt skrevet. Skrevet der i det kommentarfeltet av en som hette, hva var det han hette, provokasjonskanalen? Nei, det var ikke det. Ja, det var noe i den retningen i alle fall da. At det hele den rettssaken der egentlig er Herre Jenslenger sin feil.
den kunne vært unngått hvis det ikke hadde vært for herre Jans lenger. Altså hvis det at cannabis hadde vært lovlig i Norge, noe det selvfølgelig burde ha vært, og snart forhåpentligvis kommer det å bli, så hadde det ikke vært noe grunnlag for noe hasjsmugling, og da hadde det ikke vært noe grunnlag for hele denne rettssaken. Du vet, politiet er vel de som er mest livredde for legalisering. For hva er det de driver mest med? Jo, de driver mest med hasj og marihuana. De er masse folk som jobber med det. Så det er klart, hvis det blir legalisert, så er det enormt mange folk som blir overflødige, som ikke har jobb lenger i politiet. For det de holder på med er jo tull. Altså, de springer ikke til folk som ryker en rev, rett og slett, altså. Det har jeg gjort mange ganger, hadde det vært for ikke det at jeg tåler ikke tobakken lenger, blodtrykket mitt gjør at jeg tåler ikke røyke, så hadde det vært Men folk smugler jo alkohol. Avgiftsnivå er en faktor for Økokrim, sier Knut, ja. Men altså, ikke sant, med legalisering så dyrker jo folk selv. Det er jo relativt enkelt å dyrke selv. Det er noe mange som gjør i Spania. Det er sånn. Uoffisielt så er det lovlig med en 4-5 planter hver, eller i et hus da. Uoffisielt. Det er ikke en lov som sier det, men har du det så er det greit, og det er en privatsak. Hva du gjør inni ditt eget hus er egentlig en privatsak. Men du har ikke lov å produsere for salg, så hvis du har mer enn en 4-5 planter, så regner de med at du har lyst til å selge, og da er det ikke lov. Ja, ja, det er flere enn en land hvor det er lovlig, ja. De fleste stater nå er det jo på å gjøre det lovlig nå. I Amsterdam har det jo vært lovlig alltid. I Portugal er det helt lovlig. Til og med lovlig å dyrke i Portugal. Jeg kjenner faktisk en her i Merida, som driver dyrke i nok så stor stil, sammen med en i Portugal. De gjør det i Portugal. Jeg skal ikke si hvor henne. Det er et stykke inn i Portugal. Det er ikke der mange tror. Det er ikke den nærmeste byen. Det er et stykke inn i Portugal. Men det er helt lovlig. Så hvis de blir tatt, så skjer det jo ingenting. Det eneste problemet er eventuelt det måtte være transportene ved grensen mellom Portugal og Spania når det skal omsettes i Spania. Men du vet, den grensen, den er det 120 kilometers fartsgrense på. Der er aldri noe. Det er aldri noen der. Hva er det Knut skriver? USA, i USA er port kjempebusiness nå. THC-nivåer opp på 80% på konsentrater, ja. Nei, men altså, ikke sant, tenk alle de der skattepengene så den norske staten går glipp av i tillegg. Altså, med lovlig omsetning, så er det ikke alle som hadde hatt gittet å dyrke selv. Mange som hadde gått og kjøpt det på tobaksbutikken. Ja, for det bør selges der, det skal ikke være noe som vinmonopolgreier, det bør være i tobaksbutikker og sånne vanlige butikker. Så det er mange som ville gått og kjøpt det der, og da hadde det sikkert ikke vært sånn veldig billigt, for dette hadde vært tobaksavgift og alt sånt på det. Men noen fritt frem for å dyrke selv for de som vil ha et billigere alternativ. Det blir noe dyrt nok å røyke i Norge når du skal kjøpe tobakken til å mikse med uansett. Tobakken i Norge er jo sinnssykt dyrt. Det er ikke det jeg har ikke kjøpt i Badla der på årevis, men jeg har jo hatt med når jeg fløge til Norge til folk som røyker. Og de har jo fortalt hva det koster. Nå klarer jeg ikke å gjenfortelle det, for det husker jeg ikke. Men det er sånn at det er
Det er nesten sånn at det er uvirkelige priser på ei balle. Altså, det er jo hundrevis av kroner for ei balle, ærlig talt. Det er jo på trynet. Så det som staten skal ha, men så de hadde nok funnet på noen ganske høye avgifter på ferdig marihuana-sigaretter. Men la de nå gjøre det da, bare at det blir lovlig, det er jo det som er det viktigste. For det er jo da, vil jo da selvfølgelig være fritt frem for egen produksjon. Ja, det er mange måter å røyke uten tobakk. Ja, jeg husker jo en som gjorde det. Ja, du vet jo hva jeg tenker på. Jeg fikk aldri noe ut av det, jeg. Jeg har tenkt på å få meg en sånn vaporizer eller noe sånt, altså, men jeg vet ikke. Jeg savner det litt også, jeg må si det. Jeg synes det er litt kult, det, men det er veldig kreative av det. Det er vel egentlig det jeg liker best. Enormt kreative. Du vet, det er jo ingen hemmelighet at det er et stort flertall av norske journalister røyker. Og flertall av artister røyker. Ja, vaporizer er godt, er det ikke det? Det er så små bokstaver, nesten ikke til å lese. Ja, tobakk er siste sort, det er det. Altså, jeg tåler det rett og slett ikke. Jeg har problemer med blodtrykket da, så jeg må trenke på helsen. Så hadde det ikke vært for det, så hadde jeg noe definitivt røykt, for det er ikke det jeg ikke har tilgang til. Det kjennes som sagt en som produserer i Portugal, så nei, jeg kjenner ganske mange folk her i byen etter hvert. Det er så litt dumt at veldig mange av de, jeg treffer de jo igjen da, det er ikke det altså, men vi hadde jo en sånn fast plass med traff, det var på Baltasar, det er jo noe historie, det er nedlagt, det finnes ikke lenger, og så var det også et annet sted som også er nedlagt, som også hadde sånn fast treffplass. Og så ikke minst gamle Sinatra. Det er jo så trist at det gamle Sinatra enn jeg har lagt, men i går så var jeg i hvert fall ute og sang karaoke sammen med en dame på den karaokebaren som ligger midt i sentrum i John Lennons gate. Jeg vet ikke hva for han hette John Lennons gate. Altså han hette et eller annet navnet på en sånn franco-fyr før. Så hadde de avstemning når de skulle døpe om gader, og da ville de ha, de tenkte på, all we are saying is give peace a chance, eller kanskje de tenkte på, imagine there's no heaven, for de omtøpte gader til John Lennons gader. Men der ligger det i hvert fall en karaokebar, og der var vi jo en tur da til relativt langt på natt, og deretter så var jeg med henne hjem en tur. Så det ble langt på natt før jeg var hjemme, og derfor så ble kaffebloggen relativt kort i dag, men ikke det er greit. Trenger kaffebloggen være noe særlig lengre enn det? Jeg kan jo vise deg sånne spesialtingene på den der andre kanalen, den som heter ETV-blogg. Den kan jo være for sånn spesielt interesserte. Så sagt så kommer det altså reisebrev fra Spania 2005, del 1. Det er litt redigert og litt kommentert, og så er det til og med litt lydsensurert, dessverre. For, men ja, det går an å se det. Det er ikke verre enn det. Det var sånn som vi redigerte når vi var på turen. Så brant vi det på VCD-plater. Så sendte vi det opp til 24 forskjellige personer. Så i stedet for å bare sende postkort, så sendte vi rett og slett VCD-billedbrev. Vet du, VCD'er, de var jo da spilbare på alle DVD-spillerne. Så et sånt
eller det første av dem, det kommer på den TV-bloggen klokka 22 i kveld. Og så kvarter før det så kommer del 5 av Piratradio-historien i Stavanger. Ove sier han har flere av de VCD-ene ennå. Ja, ja, kjekt det. Er de spilbare ennå? Vet du at den som kom i kveld, den har jeg ikke selv originalen av. Det er derfor han kom i lydsensurerte versjon. Så hvis du kunne klart å digitalisere den der altså, i kveld, altså første fra 2005, så hadde det vært enormt bra. Altså, for jeg synes jo at det er litt synd at den ligger ute bare i lydsensurerte versjon, for nå hadde han ikke fått sensur hos YouTube. Det, YouTube har jo forandret seg veldig siden den gangen. Det er jo 7 år siden den videoen ble lastet opp. Så nå ville ikke det vært noe problem lenger, det der med den musikken som ligger på. Så det hadde vært enormt bra hvis du kunne gjort. Hvis det ikke er for mye stress da. Ja, 10 minutter til man har tenkt å gå. Ikke så veldig mye diskusjon i diskusjonsfeltet. Ja, det der med copyright-direktivet i Frankrike fra nyttår. Jeg vet ikke, jeg tror de må vente på det som skal skje den 22. Alle har vel fått beskjed om, ja, at det er, ja, ikke Knut da, men skal vi se, har jeg et bilde av det der, jeg tror jeg tok en screengrab. Skal vi se, nei, ikke der. Nei, jeg har vist ikke det. Jeg har det på en annen enhet. Det er 22. så skal det skje en omlegging med Google og alt, det skal over til Irland for EU-landene og EØS-landene, også Schweiz også. Så Frankrike måtte visst vente på det, men akkurat hva det der den 22. innebærer, det må jeg si at jeg er enormt usikker på. Jeg skjønner rett og slett ikke noe særlig av det der. Nei, det er ikke noe avstemning som gjenstår. Det er rett og slett en flytting av noen kontorer eller noe. Jeg har problemer med å forstå det, for å si det sånn. Jeg skal ta med en screengrab, eller et bilde jeg tok, den ligger på den telefonen, så det er litt vanskelig å ta et bilde på den telefonen og så holde det opp foran skjermen. Så det er litt umulig nå, men jeg skal vise det i kaffebloggen i morgen. For jeg må si, jeg har ikke helt fått med meg hva det innebærer, men det er visst relativt alvorlig. Han der Computing Forever, jeg vet ikke om det er noen som så det innslaget jeg hadde med for et par dager siden. Han var jo veldig bekymret for det med 22. greiene. Kan du ta med det helt på slutten i morgen, etter at jeg sier at alt er slutt? Sånn en gang til, for jeg synes det var rett og slett et skremmende lite innslag, altså. Han sa han håpte han var tilbake igjen, for nå skulle han vekk en tur, og han visste ikke om internett var da han kom tilbake igjen, men han har jo en tendens til å overdrive litt av denne Computing Forever. Men jeg vil jo si at det er en kanal som er vel verdt å følge. Det kan jeg bare anbefale. Jeg skal ta med det klippet i slutten av morgendagens kaffeblogg, etter at de sier at det er slutt, sånn at ja, repriser er ikke noe populært, har jeg funnet ut, så jeg skal ikke ha for mye av det. Nei, men det var jo hyggelig dette da. Ja, men vi bare avslutter dette her med Jensen-saken. Hadde det ikke vært for at
denne her planten er forbudt. Tenk alle de skattepengene han hadde spart på den rettssaken som aldri hadde skjedd da, for det hadde jo aldri vært mulig å ha noen rettssak, for det hadde ikke vært noen ting. Altså, du kan jo selvfølgelig smugle et lovlig produkt også, altså, men du dyrker det jo selv, så det hadde ikke vært noe smugling. Nei, gjør det lovlig, så forsvinner hele problemet. Da hadde vi spart alle de derne skattekronene som ble brukt på denne rettssaken. Og så hadde veldig, veldig mange politifolk blitt arbeidsløse. Synd for de. For det eneste de holder på med, det er å springe etter det folk som fyrer seg en rev. Husker den der danske filmen Kampen om Hampen? Som vi viser, gikk på dansk TV for over 20 år siden. Når den kom, så trodde vi jo at ja, nå blir det legalisert. For det at den filmen, den var jo så overbevisende. Vi følte at nå var kampen vunnet, rett og slett. Regnte med at filmen kom på NRK. Det gjorde man ikke. Så jeg lagde flere hundre VHS-kopier av den filmen som ble distribuert rundt omkring i Stavanger. Da kan jeg ta og vise den på den avlastningskanalen min på ETV-bloggen. Som en søndagsdokumentar. Det er jo en interessant film, så jeg tror det kunne vært en god idé. Den gangen når den filmen gikk da på dansk TV, så trodde vi som sagt at nå var slaget vunnet. Men ikke sånn, når du hører diskusjoner i dag, altså de snakker om narkotika, akkurat som om at alt var det samme. Altså, jeg er jo ikke noe sånn veldig glad i hverken speed eller heroin eller noe sånt jeg heller. Da er det ikke vil at det skal bli legalisert nødvendigvis. Selv om det kanskje på en måte hadde vært aktuelt, men det blir en så lang diskusjon at man kan ikke ta den nå. Men på en måte hadde det vært veldig, på en måte greit å gjort det også da. Sånn at det ble solgt på apoteket til brukerne. For det hadde jo tatt knekken på all kriminaliteten. Hvis du fikk statskontrollert dop på apoteket, så hadde det jo kriminaliteten hadde jo bare brøte sammen, altså. Så det hadde ikke vært så dumt det også. Men det er en veldig, veldig lang diskusjon, som jeg ikke vet om jeg er for eller mot. Men i utgangspunktet så hørtes det lurt ut, så jeg er vel sannsynligvis for. Knut sier det er med internett som er sex det har kommet for å bli. ja, det var godt med litt sex, men det er ikke så ofte her i gamle menn med store mager for det. Men vi har nå blitt enige å treffes igjen på lørdag allerede, så det ja. Skal vi snakke så privat her i kaffebloggen? Kaffebloggen direkte er vel litt mer uformell enn så man kan vel kanskje det. Jeg håper du har rett, Knut. Du har jo denne her menneskerettighetserklæringens artikkel 19. Den må jo stå høyere enn et noe copyright-direktiv eller link-tax. Men vet du, denne link-tax, den resulterer i at det er automatisk linking fra YouTube til Twitter og Google Plus opphører fra første i andre av. Så da kan du ikke lenger automatisk publisere dine opplastinger hverken til Twitter eller Google+, og du må det gjøres manuelt. Og for hvis du gjør det manuelt, så er det du selv som har gjort det, som er ansvarlig for link-taxen. Og hvis du publiserer din egen video, så skal du jo da betale til deg selv, så det går greit. Men Google kan ikke gjøre det, for da skal de liksom betale meg tax for å linke.
tenker. Det syns jeg er helt på trynet. Det vil si at det blir ikke mulig å finne en nyhet på nettet. Altså, nyheter på nettet kommer til å være, holdt på å si, omtrent sånn som i Spania. For i Spania har det allerede vært sånn linktags i mange år. Så her finner du jo avisene. Søker du etter ABC, så finner du ABC. Søker du etter El País, så finner du El País. Søker du etter El Periodico, så selvfølgelig finner du El Periodico. Sammen med AS og Marca og alle avisene. Men du finner ikke en eneste nyhet. Fordi at i Spania er det allerede for mange år siden innført en sånn idiotisk linktax. Sånn som så dere er vant med å se både i Norge og i statene, sånn Google News. Det finnes ikke i Spania. Ikke mulig. Nei, Google sa bare ganske enkelt når det ble innført at dette her gidder ikke vi betale for, så det bare blokkerte Spania på det. Så du kan ikke søke etter spanske nyheter. Du må inn på den enkelte avisen og så søke i deres arkiver og sånn. Så nei, det er jo ikke bra for historiske begivenheter og sånt. Altså, det er jo umulig å finne ut hva som har skjedd i fortiden. Ja, du kan jo for eksempel, hvis jeg skal finne ut hva som har skjedd her i Extremadura, så kan jeg jo gå på Oi hvis det er i Nord-Extremadura, så søker jeg arkivet i, og hvis det er i Sør-Extremadura, så kan jeg gå på El Periodico og søke i arkivet i. Men det begynner å bli så mye arbeid å gjøre det, at i praksis så gidder vi jo ikke det. Men jeg må jo si at jeg skummer jo gjennom begge avisene litt på nettet, da. Blar i de på barene. Jeg liker vel egentlig Oi bedre enn El Periodico, men El Periodico har mer lokalstoff i Framerida. Ja, begge to har egentlig nok så mye, da. Ellers er vel den beste spanske avisen, det er El País. Anbefaler den. Ja, nei, nå er klokka passert over halv, og kriminelle finner noe annet kriminellt å drive med hvis du legaliserer noe. Du blir ikke kvitt kriminalitet. Nei, du har nok rett i det, Knut, men jeg synes ikke det skal være noe argument for å opprette eller forbudet heller. Jeg synes ikke det. Så tenk alle skatteinntektene det kunne gitt til staten med legalisert salg. I tillegg at du slipper sånne idiotiske rettssaker som den som pågår nå, da, som aldri hadde eksistert hvis det hadde vært legalisert. Nei, men to minutter over halv, det er ja, nærmest 39 minutter også her, så det er vel langt nok. Jeg har jo sagt at direkte sendingene skal begynne klokka 20, men jeg lurer på om 19.45 er et litt bedre tidspunkt, for dette. Det er vel ikke bare i dag at vi skal gå av gårde på denne tiden. Så jeg tror kanskje at vi satser på 19.45 som tid for direkte kaffeblogg. Høres det greit ut? Da vil jeg bare si takk for i dag. Og som sagt, hvis du er veldig interessert i Spania, på Spania-bloggen, den kanalen, kommer der et reisebrev fra Spania, nummer 1, fra 2005. Håper noen har lyst til å se det, og ellers blir det vanlig kaffeblogg i morgen. Klokka 17. Og så, som sagt, så tror jeg at vi satser på at direkte sendingen begynner 19.45. Vi kan jo kalle den for etter Dagsrevyen, da. Diskutere det som har skjedd i Dagsrevyen. I dag, ja, har jo for så vidt gjort det, da. Jeg synes Dagsrevyen, det er ikke noe særlig flinke NRK, men ja, det skal ikke være den diskusjonen nå. Nei, nå skal vi gå. Dere får ha en riktig, riktig god kveld. Så
Får vi se om det er mer liv i morgen. Det er fredagskveld, så da er det lov å ta seg en øl. I dag er det jo alkoholfritt, som sagt. Så, kanskje det blir mer liv i studio i morgen. Vi får se, vi får se. Ha en riktig, riktig god kveld. 1945, ja, det blir jo i morgen det da. Altså, nå er klokka 20.34, sånn Central European Time. 20.34 er klokka nå. Nei, 1945, det er jo i morgen da. Så det er jo om litt mindre enn et døgn. Bare et kvarter tidligere enn i dag. Eller egentlig bare 5 minutter tidligere, for 20 startet jo litt i dag. Siden vi skal av gårde. Men nå må vi gå av gårde. Eller kjøre av gårde. Det er jo derfor jeg har kjørt alkoholfritt. Ja, Knut fikk med seg den. Ok, da snakkes vi i morgen på premiere klokka 17. Og sånn direktesending 19.45. Og alt er jo tilgjengelig hva tid som helst på YouTube. 45. Og alt er jo tilgjengelig hva tid som helst på YouTube. Det var jo en tøff effekt. Det var jo en tøff effekt. Nei, ha det riktig godt.